Nei, det er jo noen fotoceller som brytes og som lager et bord rundt gårdstommen. Det virker som det fungerer bra, egentlig. Følger du nå, ser og glir du nå til, så ja, du ser jo ferdig der du finner noen ting å få tak i. Har du hørt om at folk har blitt skadet, eller har du vært, vært i nærheten av å bli skadet selv? Jeg har egentlig ikke vært nede på, men jeg vet hva jeg har vært med rundt, ja. Jeg har vært klemt, og det er greit at det stopper. Som regel er det noe for selv, og ingen rundt igjen, så. Støv, men det går stort sett bra. Ja. Hvor lenge har du holdt på med det? Nei, det der fikk jeg brukt i lite av uke. Nå. Det er helt ferskt. Ja, helt ferskt. Så noen har prøvd da. Noen har litt prøving og feiling ennå. Så støv da, så kobler det jo innhatt når støv har lagt seg. Men det kan jo være veldig annet som kommer inn, ja. Det kan være du kommer for nede en bergjobb, for eksempel, så bryter det. Med tradisjonelt bur på, da, så har vi ikke fått av borra. For buret har vært i veien.